Hei alle sammen, mitt navn Henrik Borg, og jeg kjæresten til Lisa. I dag skal jeg styles, noe jeg vet at mange har ventet på. Stå side opp og side ned om at Henrik skal styles. Men selv om jeg kjæresten til Lisa, så får jeg ingen særbehandling her, så jeg blir sendt ut i trapphuset for å spille en intro, selv om jeg bor der. Men jeg gleder meg, og så er det alltid spennende å se hva Lisa har tenkt for outfit og... Bare liker å se meg, så det blir bra det her. Følg med. Nei, så blir det sånn ikke klok. Jeg skal stelle Henrik nå. Det skal bli kul. Jeg er litt nærmere. Hvor skjønner du det? Jeg står her og venter på at jeg skal komme inn. Skal jeg komme inn, eller ja? Videoen er i samarbeid med Junkyard. Om ni vil handle någonting, da kan ni använda koden LISA20. Så får ni 20%. Ja, ah, okej, okay, vi drar plåstret. Kom in, darling! Hej! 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 Ska du styla mig? Ja, hur ska det gå då? Jag har ju redan stylat det här, säger jag. Ja, jag är en ny man. Och så hade detta varit för ett halvt år sedan, så hade jag kommit in helt svart med några slitna skor, men här är med ja, rimligen ny sko och i färge, så det. Ja, när vi träffades då hade du typ så här cowboy. You chose this cowboy, Lisa, da må du leve med det. Ja. Men nå har jeg på meg New Balance vanlige sko her, da. Det er noe nytt. Og de cowboy bootsene mine, tror jeg kanskje du har gjemt, eller for jeg har ikke sett de på et halvt året. Da må du glemte noe, jeg. Jaha. Nå bor du her. Ok, skal vi begynne med første? Begynn med første. Mm. Da skal du få litt ferdig. Jeans. Jeans, ja. Og oransje trøye. Ja, herlig. Det blir bra. Takk. Velkommen inn. Så, der er det. Ja, og det kjennes bra. Jeg synes ikke jeans, det er så himla fin, da. De sitter bra på her, skal jeg ofte være litt lus av med det, så jeg går for litt tightere fit, det liker jeg. Følger meg med hjemme, oransje, og det er ikke helt vant med fargen. Nei. Det ble snyggt. Det blir snyggt, vi fortsetter. Vi fortsetter. Det er jo et veldig djupblått merke her. Det har jeg faktisk taget ut i Converse. Da blir Converse, ja. De har ikke hatt vanlig Converse på kanskje, kan det være, 10-15 år. Så det er deilig å komme tilbake. Det var det nyfødt da når du hadde rett sist. Ja, men det var rockestilen jeg hadde, det var sånn 12-13, hørte på The Darkness, Kiss, AC/DC, bare, da gikk de svarte Converse, gjerne en skinnjakke. Ja. Ripped jeans, hadde også sånn, hadde armbånd med tagge på. Nei, er det sant? Og langt hår. Heftig, ja, da. Oi. Sånn her, ja. Ikke sånn å gjøre, nei, det var da jeg var manisk for to år siden, så det var viktig å skille, det finnes flere sånne perioder. Sånn, skal vi knyte, eller hva er det? Vi kikker. Sånn, ja. Andre her, ja. Så, ja. Og sånn der, da. Der. Snyggt. Sen skal du få en blå jakke. Ok. Og her finnes det øverst. Her har du kjørt på med noen greier, sier jeg. Hva står det her, da? Hva står det? Adapt or perish. Oh my god, darling. Hva står det her, da? Even om du ikke vil embrace det, så tykker jeg at du er en hippie. Kommer du ihåg det? Jeg skrev det på mine pussene. Kommer du ihåg at jeg skrev til deg før et mye på Snap at jeg tykker du er en hippie? Ja, det er en hippie. Hippie er jeg jo ikke. Jo. Nå da? Du er sånn livsnjutere, gillar å tenke. Ok. Der. Ja, det blir jo 70-tals her, da. Det gillar du jo. Ja, altså, jeg er klar for type Woodstock, kanskje. Se noe Janis Joplin. Hva sier bak da? Jimi Hendrix. Du vet hva det sier? Adapt or perish. Det sier så. De gjør det ikke. Jeg har lært meg det nå. Sen tenkte jeg lyst til å ha den her, snygga. Du er så himla fin i solglasögon. Jeg vet ingen som er så fin i solglasögon. Se her da. Å ja. Hallå, jenta mi. Den her likte jeg da. Det var bra. Og her kan jeg gå, eller? Ja. Ja. Jeg tenker at det er din stil, som du har inuti. Vi mangler sånn der Volkswagen husvagn med surfbrett. Det vil jeg gjerne ha. Men det får bli neste video. Når jeg stelte Jocke, så var du med. Og da så var vi inne i Junkyard-butikken. Og da ville du ha en keps. Ja, jeg så at det hang en keps der. Den var veldig sugen på. Da var jeg slut i butikken, så jeg fikset en sånn til deg. Åh, takk, elskling. Det var snygg. Vi kan prøve å ha den til outfitten. Det er samme blå som skoene, men skjær seg litt her. Ja, skjær det litt, kanskje. Det kan bli kult. Jeg er litt liten i huet, skjønner du. Mykket er inn. Ja, da burde det vært sykt. Litet omfang er mykket inni. Altså, vi snakker, her er det som du sier, jeg har gått for kvalitativt innhold i huet, ikke kvantitativt. Nå er det fyller med mye bra, da, vet du. Dette er nesten snyggere uten jakken, tror jeg. Ja, kanskje det. Sånn. Eller hur? Da funker det bedre. Det funker bra. Men så da er det jo... Det er ikke full på meg, heller. Adapt or perish, det er sånn, her er det, man må velge litt. Hva er det for meg, da? Nå skal ikke du ta det, nå kommer det enda om at du tar den jakken, så mister jeg det. Så da får du heller ta den. Vi bor i samme hus. Ja, for det er samme. Ja, det stemmer det.
Lett å glemme. Ok, skal vi pause litt, eller? Ja. Det er skjønt. Jeg har nå overvært bare 140 steininger, så jeg kan det liksom. Jeg kjenner reglene da. Jeg skal inn her. Jævla sånn tung, hva heter det? Enten drum and bass, trap. Eller trap. Ja. Okay. Vil du pause med jakken eller kepsen? Jeg vil pause med... Kan ikke du bestemme? Du bestemmer alle klærne dine. Ok, da trykker jeg jakken og uten kepsen, og så har du kepsen som en present fra meg. Ok, ja. Takk for presenten. Takk for det. Ja. Neste outfit er noe mest utenfor din comfort zone. Mest utenfor? Ja. Er det det? Jeg tror det. Hva er det for da? Det er, ja, du får si helt enkelt når du får det. Så er ikke dette helt vanlige klær da? Er det det da? Jeg vet ikke. Velkommen. Takk. Det kan kjennes som ikke så mye just nå. Dette kjennes ikke som så mye. Nei, stoppa inn t-shirten i byksene. Ok, la oss hoppas, ja. Nå skal jeg dra åt her. Så snygg ferie på dem her, tykker jeg. Ok, er det 80-tallet vi går fra nå, eller? Vi får se. Også, det er viktig. Frem med litt bissar og tatter og... Jeg har faktisk vært i skogen og nettopp på pumpaen. Det vet jo du, men det vet ikke de som ser på. Men det er... Nå vet ni. For enhver video jeg kommer inn her. Dette er ikke på nær til vanlig. Det er kun for video. Det er ikke heller gratis. Gratis? Jo, gratis er det faktisk. Det blir jo samme ferie på byksene, liksom, som ditt hår. Ja, det er jo bra. Nå er jeg blitt litt tilbake til normalfagene. Altså, jeg kan drives i det her. Bra! Du skal få et par skor som du redan anvendt en vecka, for du tykte om noe så mye. Ja, de har allerede blitt det. Varsågod. Takk. Hva tycker du är största skillnaden på din stil sen du träffade mig? Största skillnaden är att jag inte längre plockar det första jag har i skapet. Du är så sjukt duktig på att matcha och greja. Och också att jag inte bara har två plagg i skapet, det hjälper ju. Och inte bara hawaii-skjortor ju. Nej, men det är inte hawaii-skjortor som ska på här rätt på. Ja, men jag måste ju vara lite fläffig. Utöver det, styling, ja, alltså du har lärt mig man måste det tar du vite sko, bruk en hvit t-shirt, det blir jättesnyggt. Och det gör du ju verkligen. Ja, nu är det vit på vit då, men nu är det du som valt. Jag tycker du är så fin när du får liksom upp midjan lite. Upp midjan? Ja. Men jag är så kort overgrupp för förra, så jag blir som en liten pigmé då. Nej, verkligen, det är skitsnyggt när midjan kommer upp lite. Okej. Långa ben. Långa ben, ja. Fin. Du ska få en vit jacka. Ja, tack. Tack för. Karl Harska, ja, det är bra grej. Hur är födelsen akkurat nå? Nu känns det jättebra, tack som spör. Jeg føler meg klar på byen, ja. Litt nightlife sitt. Litt nightlife sitt. Det er Oslo, kanskje Uppsala, rett på B der. Her sa Uppsala. Fem shots, og så rett ut. Der er jakken han ble kastet ut i. Du skal få nu et halsband, da. Du vet at du aldri har på deg. Jeg tenkte enda at du kanskje vil ha en som din number one. For det er du. Ok, du er min number one. Det er min. Sånn er. Ja. Blir det bra? Jettefint. Kjøs det? Ja, jo, altså, dette her er ikke... Det er ikke skivebom, det er ikke. Det her kan brukes. Emily som översätter dig vad skivebom betyder så slipper hon messa oss. Att missa på en skiva. Inget fel. Eller vad ska man säga då? Gud, nej. Jaha, att man... Kastar dart. Ja. Så ska du träffa en skive. Hvis du bommer, så er du utenfor skiva. Hva skal hun oversette deg til da? Miss. Det er ingen miss. Ja. Du vet, Emily. Okay. Okay, glider. Det her... Dette er nytt. Det er helt nytt. Ja, jo. Hva synes du? Lite tjejig, da. Ja, jeg synes også det. Jeg skulle ville ha litt hårdere. Teste da. De her, det her er med meg. Jeg har alt. Det her kjennes bra. Det her funker. Vi kan også teste. Der! Glider, vi har den. Dette her er meg. Sånn, ja. Det var litt sånn... Vi må pusse de. Hva heter det? Sånn, ja. Pussa Elin, det er altså putsa. Så på kvelden så sier Henrik meg, skal du pussa tennene? Ja, så kommer det aldri, ja. Pussa da. Nei, ja. Nei, ja. Dette her, dette er meg. Det der er faktisk deg. Ja, men dette her er meg. Det her er, sånn her har jeg sett ut, spesielt med de brillene her. Ja. Da var det... Vet du hva det ser ut som? I... Kan jeg si det høyt? I en langer, knarklanger. Nei, elsker, hva snakker du om? Hva da, gjør det? Du ser jätteintellektuell ut. Intellektuell ut med gule... Jo, jeg tykker det. Glass på brillen. Jeg tykker det ser ut som forfattere i ansiktet. Med glass og den. Konstig, de er jo forfattere, det kan være det. Jo, konstig. Ok, la oss pause da. Så mysigt
här i studion. Du är så duktig, Vaki. Tack. Du, jag tror nästa kommer bli din go-to hela hösten. Tror du det? Det är Hawaii borta, det är flanell, det är utvättad, det är snygghet. Det här är essensen av mig, Lisa. Det är helt nydelig att se. Hoppas det passer bara då. Det kommer det göra. Husk att jag har extremt stora biceps, så ofta så blir det ganska trangt när du ynger skjorte med. Det har vi ett par tidigare. Det är i snitt då. Ja, det är bra. Hey, hey baby. Ho. I wanna know. Oh. Får du sjunga nästa? If you be my girl. Men det var inte. Everybody in the house. Nej, inte det kan jag bli bullit då. Vad tittar de av titeln? Detta här är mig. Detta är mig. Alltså speciellt. Detta är ju mig. Detta är ju mig. Är det möjligt eller? Det är möjligt. Är det sinst av mig? Alltså jag ser på mig. Våkner opp, litt sliten, klokka kanskje, jeg skal si da 08.30, vært på fest nede i Bali til, ja, hva kan det ha vært, 1.30-2? Har du vært på Bali til 1.30-2? Hæ? Vært på fest på Bali til 1.30-2, lagt meg tidlig. Du er i Bali. Jeg har lagt meg tidlig, så jeg kan begynne, stå opp og begynne å drikke tidlig. Kommer inn i barna her. Litt seier, Trine. Hello, can I have one bean tank, please? It's only 9 o'clock in the morning. It's 5 o'clock. And that's why I need a bean. Ja, eventuelt litt Alan Jackson. Men i tillegg også så har du fanget essensen, for dette her var jo den Henrik som du fikk. Ja. Yeah. For det var jo, altså, første gang du sendte melding til meg, da satt jeg på et flygplan hjemme fra Bali. Og hadde kanskje festet til 5? Ja, jo, ja. Men og fortsatt på fly. Da var det siste efterfesten, så satt jeg i en sånn Bali-type, sånn, litt sånn type trøye. Hadde samme type jeans, satt jeg med en liten whisky, kanskje. Det er egentlig det for noe fly igjen. Kommer igjen der, lander på Gardermoen, blir trett og sliten. Ser akkurat sånn her ut. Hva står det? Lisa Ankerman vil sende meg en melding til. Ja, ja, får gå inn og sjekke da. Kommer inn der. Nei, sånn om sånn, hente bagasjen. Jeg hadde ikke bagasje, sekk. Kommer inn der. Jeg så presis din sesong igjen. Hvilken legend du er. Og resten er jo historie, så nå står jeg her og blir stylet i akkurat det samme som jeg hadde med da jeg fikk melding fra der. Fortsatt legende. Fortsatt legende, det er du og jeg til meg. Mm. Ok, skal vi fortsette? Det her kjenner jeg har blivit din modell av skor. Du vet de her som du hadde sist som... Conversion, ja. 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 Det her er jo verkligen, du skal ha så här lite högre smala, det passar dig. Ok, ja, nå kjører du den da. Jeg forsøkte jo med å kjøpe et par Balenciaga Triple S3, men det har jeg forandret en. Ja, det jeg fikk bo med foten. Så det er noe vi kjøper Balenciaga, men så bare ringer eller sender melding. Den DM du, den og Lisa. Hva er det for stor lykke da? 40, svært. Ja, skal du springe hjem til dem? Skal vi visa? Hva? Skal vi pushe dem nå? Ok! Ok, da selger vi alt vi har. Da selger vi et par skor! Her selger vi noen Balenciaga i tillegg. Størrelse 43, anvendt en gang. For det er veldig, veldig, veldig... Du har jo metall i benen, skal jeg si. Altså. Ja, metall i benen, altså. Det er ikke så lett for å holde opp dem der. Skal vi ikke vise litt bedre? Ja, det må vi gjøre. Her. Buna av Henrik Borg. Ja, ja, det burde dra opp prisen, eller ned. Og om ni vil kjøpe dem, så kan ni maila deg eller meg. Maile? Ja. Hva er andre verdenskrig i Sverige nå? Hva har du for mail da? Skal jeg skrive en mailadresse? Nei, kan jeg ikke bare sende en DM på Insta? Det funker. Okay. DM på Insta blir bra. Til deg? Til meg, ja. Ok. Jeg tar meg det. Ok, kan ta posten din. Det var ikke det vi svarer for nå. Nå må vi få det. Men det blir jo sånn. Ja, ok, det blir jo sånn. Det kjennes litt som jeg skal på dagis eller første skoledag når du knytter skoene dine. Det sier alla. Det er det bare. Sånn. Jeg tykker at det er schysst at de er så der liksom halvlånge. Ja, kanskje. Jo, jeg giller det. Ja, greit, okay. Så da liker vi det. Min tanke er at du vi skal... Vi liker det, sier vi. Min tanke er at du skal ha dubbel skjorta. Åh, oh, skjorte på skjorte. Ja. Big dick energy! Jeg kan ta den, ja. Jeg kan ta den, ja. Takk. Og så her har du gått for den der, altså det jeg har hørt ikke er lov, og så blande ruter og mønster. Men hva er vel det for lysakene? Det skiter jeg i. Det vet jeg. Det der tror jeg var coolt. Og så bygger vi på litt det her, det ogiller rundt det. Hæ? Vi bygger på. Synes du ikke jeg kjører noe fra før, eller? Jo. Ok, jakka. Jakke. Levi's, det trenger jeg. Det er samme merke som cowboy bruker, vet du? Ja, er det? Det giller du. Ja. Du er cowboy, jo. Ja, ja. Pirat cowboy. Pirat cowboy. Holder du i? Det er lagt. Så skal vi dra ut, men det er bare for at vi skal ha litt mer nærhet her. Der, ja. Nå er det dagis igjen. Faen hva du passer i det her. Ja, det her føler meg bra der. Det her er en sånn riktig høstoutfit. Du prater om noen jævla fest du skal på, men jeg tenker at du er på vei ned på stan. Skal ta en svart kopp kaffe, lese noen bok. Kjøp giftring, kanskje? Jeg tror det du tenker, eller? Får lov til å ringe kanskje først. Kanskje du tenker? Ok, pause. Ikke pause, ok, se på meg, takk, greit, sorry. Det er mye å huske på her. Det er ikke så lett å være meg, Erik. Har du tenkt på det? Jeg blir jo så fint med alle de her lagene. Lag på lag. Oi, her sitter jeg. Dette her er meg. Ferdig snakket. Hvis det er høstfitten. Yes, da stikker jeg. Jeg ser, ha det.
du ville vara med och bli stylad. Tack själv. Du är så duktig. Mm, och du är så duktig. Vill ni handla någonting, då kan ni använda koden LISA20. Gud, LISA20. Så... Oj, jag är så svettig och varm. Ja, varmt det. Lager på lager också. Du är så mysigt att ha dig i studion. Tack, kärre. Så kul, som alltid. Hej då. Ses snart, hej då. Hej då. Hittar du något du liker? Ja, nej. Outfiten är fin den också, så.